Så jeg gratulerer René Hå, jeg gleder meg til å se det. Og ønsker lykke, lykke til i oppfølgingen. Tusen, tusen takk for at jeg kunne være her. Det nye biogassanlegget på industriområdet på Eldøyene ble behørig åpnet av statsministeren i dag. Vi har jobbet i 3 år, og nå åpner vi endelig anlegget i dag. Så her vil vi produsere 60 GWh biogass, og vi er utrolig stolte og glade for at vi er der vi er i dag. Dette her er fantastisk på veldig mange måter. Her bruker en avfall fra regionen som en ressurs, produserer grønn energi. I tillegg så får en rekke biprodukt som mer miljøvennlig gjødsel, mer miljøvennlig CO2 til brus og andre ting. Så dette her er en kjempesak og et viktig steg i retning av bærekraft og sirkulær økonomi. Renevo, som nå starter det nye produksjonsanlegget på Stord, er på kort tid blitt en ledende aktør innen biogass i Norge. Med kontrakten om å levere biogass til Aker Solutions blir produktet knapt mer grønt og kortreist. Det er kortreist og lokalt, og det er noe vi setter stor pris på. For vi i Aker Solutions er jo veldig opptatt av å være med på omstillingen til fornybar energi, både på Norge globalt er vi også interessert, og så er vi også veldig opptatt av å redusere vårt eget CO2-avtrykk. Og der kommer jo biogass inn som en viktig faktor. Aker Solutions kjøper i dag naturgass fra Renevo. Den nye avtalen betyr en overgang til biogass, noe som vil hjelpe Aker på veien mot null utslipp. Det betyr å redusere CO2-avtrykket vårt, og sånn som vi har regnet på det, så kan vi redusere CO2-avtrykket opp mot 2000 tonn i året. Og så vil dere også øke mengden gass dere tar imot? Ja, planen er jo selvfølgelig å øke mengden gass uten at vi kan si hvor mye her i dag. Hva betyr denne avtalen for Renevo? Nei, for oss så betyr det at vi har en stor leverandør vi har i bunnen av det vi produserer. Og vi kjører det jo rett ut på rørnettet, så dette er ikke transport på heller, så det er jo fantastisk kortreis. Går ikke an å bli mer kortreis. Så for oss, vi har jo hatt samarbeid med Aker Solution over flere år og levert til dem, og vi ser bare med spenning frem til hvordan vi kan utvikle ting i lag med dem, men vi er utrolig glad for det. Når du ser fremover, hva ser du da? Nei, da ser jeg full fart i jettene og begynner å få grave og spa inn i jettene på høsten. Og så er vi i gang å planlegge et anlegg i Jondal, så det er full fart. Så gjenstår det å minne om at selv om naturgass høres naturlig ut, er det et fossilt brensel som gir CO2-utslipp. Biogass gjør ikke det, og med dagens teknologi skal du heller ikke kunne lukte det. Hvem skulle tro at alt dette store fine egentlig dreier seg om noe så prosaisk som gjødsel? Du får jo ikke det inntrykket når du ser på det, da. Og det lukter heller ikke noe særlig. Så dette her er egentlig høy teknologi, selv om det dreier seg om møk.